Vi skal nå se på hvordan du enkelt tar et bilde av iPad-skjermen din, og hvordan du kan lagre det i bildestrømmen. Vi skal bruke to av iPadens fysiske knapper, hovedknappen nede på midten, og av på knappen oppe på kanten til høyre. For å ta skjermbildet, trykker du dem inn samtidig. Du ser et lysglimt og hører fotolyden slik. Du finner bildet ditt ved å trykke på bilder. Her ligger skjermbildet ditt sammen med andre bilder du har tatt.